Hei, og velkommen til Bodyweight Interval, en time der vi kun skal bruke vår egen kroppsvekt. Så det er noe som alle kan være med på. Vi skal ha en god del trening av benmuskulatur, kjernemuskulatur, skuldra, egentlig det meste. Intervallene vi kjører på 1 minutt. Og i det minuttet så jobber vi med 2 øvelser. 30 sekunder den ene øvelsen, 30 sekunder den andre, og så hviler vi i 30 sekunder etterpå. Det gjør vi 3 ganger. Etter den tredje gangen vi har kjørt øvelsen, så får dere 1,5 minutt pause. Fyll på litt drikke, så skal jeg presentere 2 nye øvelser, og så kjører vi 3 ganger der. Totalt skal vi gjennom 6 sånne 3-minutters blokker. 18 minutter hardt arbeid, det er det vi skal gjennom nå på de neste 40 minutterne. Jeg kommer til å gi litt alternativer på de fleste øvelsene, så det kan tilpasses hver enkelt sitt nivå. Vi må ha litt oppvarming, og så kjører vi på etterpå. Det jeg kan si er at de 3 første blokkene, altså de 9 første minutterne, de er ganske tøff. Og så får vi en blokk som er litt lettere, der vi får pulsen litt ned. Og så avslutter vi igjen med 2 tøffe 3-minuttersblokker. Ok, da er det bare å passe på at vi har godt med drikke, en liten matte, kanskje en liten håndduk. Og så skal vi sette i gang. Litt musikk trenger vi, så hold vi igjen. Ok, da er det bare å gjøre seg klar. Vi starter med et par skulderruller. Kom igjen. Store sitra. Bra. Så tar vi dagens beste strekk. Strekker oss opp mot taket. Overarmene, biceps, inn til øra. Og strekker litt fra side til side. Og slipper vi frem. Skyver skulderbladene fra hverandre. Så slipper vi forsiktig helt ned. Holder vi bare her, helt forsiktig. Så går vi frem på hender. Stopper i armhevingsstilling. Har 2 armhevinger, enten på knær eller på tær. Og så slipper vi hofta ned mot gulvet. Løfter blikket litt her. Tøyer i magen. Kjenn opp armhevingsstilling, skyver rumpa i været, skjer oss inn i navlen. Gå litt inn fra fot til fot. Bra. Så går vi tilbake igjen. Kjenn opp. Og så begynner vi forsiktig å jogge. Så vi får litt puls før vi begynner. Lette, lette knærløft. Kom igjen. Så vi jobber pulsene forsiktig opp. Ha god tid. Gjør oss klar. Så gå litt lett på skøyta, så vi hopper fra side til side. Litt ned. Og jobbe her. Ikke ta i så mye utrymme. Få kroppen i gang. Ja, kjempebra. Vi jobber igjen. Da vi får litt fart på skuldrene nå. 3, 2, jumping jacks. Svinger vi armene. Hvis det er sikkert på skjøyta, så skal vi gå på ski. Ja, det er bra. Puster, kjenner at pusten begynner å gå litt raskere. Vi roer ned. Skal vi ha litt knæbøy, bare mot knær. Skal 10 stykk. Sett oss ned. Går vi lenger og lenger ned. Ikke fram. Knær over tær. 5 til. Da begynner vi å gå lenger ned. Rumpa mot gulvet. 3. 2 til. Og i siste nå, så blir vi ned. Står vi litt her.
jobber vi litt statisk for lårmuskler. Sett i albuene på innsida på knærne. Slipper rumpa ned. Presser knær. Sett i håndflatene i gulvet. Til baksida vår. Ned. Håndflatene ned. Går tilbake. Og så tar vi to armhevinger. På tærne eller på knærne. Bra. Går vi tilbake. Kjem helt opp. Og begynner å jogge igjen. Nå må vi sparke oss litt ned bak. Begynner å bli varm. Kom igjen. Kjører vi litt høye knær ut da. Begynner å bli varm. Nå skal vi hoppe litt lenger. Nå tar vi. Hopper vi fra side til side. Kom igjen. Jeg ser hei. Mimmi, vi jogger siste gang. Kjenner jeg at pusten går litt raskere. Kjenner vi blir varm. Gjør oss klar. 3, 2, jumping jacks. Snurre den veggen så er det opp. Unge vital for bodyweight interval. Vi går på ski. Kaffe litt. Bra, vi roer ned. Skal vi ha utfall, andre hver fot. Kjører vi her. Andra vær. Stabilt knæ. Knæ rett over foten. Fire til. To til. Og på den siste så blir vi frem. Sett i armene på innsida av fotene. Andre hendene. Opp mot taket. Hold vi her i noen sekunder. Kjem ned med hendene. Tilbake med fotene. Fram med den andre. Motsatt side. Kjem ned med hendene. Tilbake med foten. Avslutt oppværinga med to armhevinga. Før vi går tilbake. Stopp og tøye litt til. Armene opp på knær. Rulle litt rygg her. Kjenn helt opp. Til litt forskjell her. Er vi klar for bodyweight interval? Første blokka de første 3 minutter. Utgjør på først. Skal vi starte med 30 sekunder knæbøy. Eller 30 sekunder spensthopp. Det er opp til dere, så enten så kjører vi bare her. Air squats. Eller relaxing. Et lite spacetopp. Så skal vi ha 30 sekunder planke. Og på det første minuttet så kjører vi vanlig planke. Og på de to siste minuttene så kjører vi sideplanke om vi ønsker. Ok? Det er alltid 1 minutt jobb. 30 sekunder. Vi ønsker jobbe med setup vår. Og vi skal jobbe med kjernemuskulatur. Fyll på litt nikke. Det er 15 sekunder til vi starter. Gjør oss klar. 3, 2, 1. Knæbøy. Eller om vi vil, legg i et lite space top. Kom igjen. Nå er vi i gang. Helt ned. Helt opp. Jobber vi i 30 sekunder. Jevnt tempo. Om vi føler oss energisk, kjør space stop.
Hvor mange rekker vi på 30 sekunder? Kom igjen! 3, 2, 1. Vanlig planke. Står vi her. Trekk navlen inn mot ryggen. Rak i ryggen. Og jobbe. Bare fortsett. 15 sekunder igjen. Puster i. Jobbe med kjernemuskulatur. 10 sekunder. Så har vi 30 sekunder pause. 2, 1. Opp og stå. Kjempebra, folkens. Da er vi i gang. Neste minutte. 30 sekunder. Knebøy eller springstopp. 30 sekunder sideplanke. Om dere begynner med venstre eller høyre, spiller ingen rolle. Vi skal gjennom begge. Rist og rist løs. Gjør oss klar. 10 sekunder til vi starter. Du vet hva vi skal gjøre. Jevnt tempo. Jo lenger ned vi går, jo mer kommer vi inn sædrumskulatur. 2, 1. Kom igjen, folkens. Helt ned. Helt opp. Kjør tempo. Om vi klarer litt høyere tempo, så gjør vi det. Nå har vi lyst. Legg inn. Et springstopp. Bare pass på knæren. Knæren er rett over foten. Kom igjen. Jobber vi. Helt ned. Helt opp. Litt medpressyre kommer vi til å få i årene. Det takler vi. Kom igjen. 2, 1. Sideplanke. Da går han av nederst i kneet i gulvet. Eventuelt. Det er ikke å få sammen på. Hold vi hofta, så høyt opp i tverret. La vida loca. Det er det vi er ved nå. Litt til. 2, 1, opp og stå. Kjempebra, folkens. Da har vi 1 minutt jobb. 1,5 minutt hvile. Så da kan vi godt ta i litt ekstra. Gå litt lenger ned. Kjør litt høyere tempo. Ok? Nå skal vi virkelig ta i. Kom. 10 sekunder. Ruller vi skuldrene, rister litt løs. Det er bare å gjøre seg klar. Ny runde. Starter om 3, 2, 1. Kom igjen. Helt ned. Helt opp. Eventuelt legg inn et springstopp. Kom igjen! Pass på knærne våre! Kjører vi tempo! Kjør, kjør, kjør! Siste gangen vi gjør det her nå! 1,5 minutt pause etterpå! Kjør tempo! Legg inn springstopp! Om vi har litt mer å gi! Kom igjen! Siste sekunder! 2, 1! Sideplanke! Andre veien! Herlig! Kom igjen! Opp med hofta! Går han og legg knæene nedi, om dere ønsker det. Hvis ikke, opp med hofta. 15 sekunder. Nå skal vi ha 1,5 minutter før setter på, så hold ut nå. Hold hofta opp. 2, 1. Kjempebra, folkens. Nydelig. Hold dere i bevegelse. Fyll på blikket. 1,5 minutt pause. 2, 1. Mens dere bare går ut og holder dere i bevegelse, får dere pulsen på utmerkesiden. Skal jeg forklare hva vi skal gjøre på neste runde. Da starter vi med utfall, så vi fortsetter med bein. Kjører her, annenhver fot. Ned. Ned. Og hvis man vil, så kan man kjøre det som teller verket, så du legger inn et lite hopp. Andre vei her. Så skal vi ned i armhevingsstilling. Vi skal ikke kjøre armhevinga, men vi skal prøve å kjøre kneet mot albuen. Så kneet går ut til siden, mot albuen. Ut til siden, mot albuen. Er det tung? Stå her. Jeg blir en fot ut til siden. Og hvis det er lett, har dere lov å prøve en liten armhæving nedover. Men det er alltid utfall først. Ok?
Da nærmer vi oss. Det 10 sekunder til vi starter igjen. Jevn tempo. Utfall. Annenhver fot. Med eller uten hopp. Runde 2. 3. 2. 1. Kom igjen. Ned. Ned. Og hvis du vil, legg inn et hopp. Bare pass på at kneet er stabilt. Motsatt kne. Kjem nesten ned i gulvet. Kom igjen. Nå er vi varme og vi klar for trening. Kjører vi. Bare gå hvis dere vil det. Jobber vi her. Siste sekunder. 3. 2. Hurtig ned i stilling. Knær mot albue. Mot albue. Og hvis dere vil, en og en fot ut til siden. Det går det også an å gjøre herifra. Kom igjen. Jobber vi med kjernemuskulaturen. Og for dem som vil, prøv. Jobber vi. Siste sekunder. Kom igjen, hold i gang. 2, 1. Nydelig. Opp og stå. Holder vi oss litt i bevegelse. Kinner litt i bena. Det er meningen. Man vet ikke hva vi skal gjøre. 2 ganger til. Pass på knæren. Det er alltid rett over foten. Så alltid klar å se tåa på den fremmeste foten. Ikke kjør klær for langt frem. Gjør vi oss klar. 5 sekunder. 3, 2, 1. Utfall. Sett og går. Kom igjen. Gjør det å puste godt. Hvis vi vil, kjør tennmark. Kjør. Litt melkesyre i beina. Det takler vi. Stabilt knæ. Så jobber vi. Kom igjen, kjør, kjør, kjør. Ikke stopp. Fortsett. Litt til. 2, 1. Hurtig ned. Knær mot albue. Mot albue. Eventuelt kjører vi her. Det er bare å jobbe. Er det tungt? Ned på albuen. Gjør det samme. Og er det lett? Kom igjen. Legg igjen push-up. Så jobber vi. Siste sekunder. Hold i gang. Ikke stopp. 4, 3, 2, 1. Opp og stå. Nydelig. 1 minutt igjen. Og husk, etter dette minuttet, 1,5 minutt pause. Så nå kan vi ta litt ekstra. Nå er vi godt i gang. Ruller vi skuldrene. Vi vet hva vi skal gjøre. Vi starter om 10 sekunder. Ok, litt merkesyre nå, det takler vi. Siste her, start om 3, 2, 1. Kom igjen! Arna hver fot. Kjør motsatt kne, nesten ned i gulvet. Legg inn et hopp om vi vil. Kjør. Jobber med setup vår. Kom igjen! Vi klarer mer enn vi tror jo. Nå er kroppen varm. Kroppen er klar for trening. Kom igjen. Kjører vi tempo. 3, 2, 1. Bytte. Siste gang. Knæ mot albue. Klarer vi å touche albuen? Da har vi en lang bevegelse. Kom igjen. Eventuelt. Her. Bare kjør. Lang pause etterpå. Ikke stopp. Hold i gang. Siste sekunder. Fullfør. 3, 2, 1. Nydelig jobba. 1,5 minutt pause. Hold oss i gang. Gå litt rundt. Få ned pulsen. Få ut melkesyra. Og ikke minst. Fyll på litt drikke. Ok. Det var 2 bakker. Jeg sa jo at de 3 første kom til å være tøff. Og de 3 er som sagt da ikke noen takk. Vi skal fortsette å starte med setter vår. Så vi jobber litt med innsiden vår. Så vi tar det som er for sideutfall. Står helt strak. Ene foten. Helt strak. Sett oss tilbake. Skyver vi fra. Motsatt side. Kjører vi her.
30 sekunder. Og så skal vi ha 30 sekunder burpees. Yes, endelig kommer. Da har vi flere måter å gjøre det på. Måte nummer 1, ned her. Gå tilbake. Gå fram. Armene opp. Og et klapp. Nivå 2, ned. Hoppe tilbake. Stoppe her. Opp. Armene over hodet og klapp. Og det tredje nivået, det tøffeste, bryst og lår til gulvet. Ned. Opp. Her. Teller vi hvor mange vi klarer på de første 30 sekundene. Gjør oss klar. 2, 1, kom igjen. Kjører vi. Tempo. Annen side. Ene fotene er helt strak. Kom igjen. Kjenn at det strekker på innsiden vår. Kjører vi tempo. Pass deg på knærne her nå. Knær og rygg. Kom igjen. Snart er det burpee time. Hvor mange klarer vi på 30 sekunder? 3, 2, 1. Husk klappet. Kom igjen. Ned. Opp. Kom igjen. Er det tempo? Er det tungt? Stopp her. Men kom igjen. Hold i gang. Kjør tempo. Det er nå vi skal ha puls. Det er nå vi skal bli mer. Helt ned. Helt opp. Litt til. Bare fortsett. Rekk 1 til. 3, 2, 1. Nydelig. Går vi litt rundt. Det var 1. 2 til. Fyller vi på litt drikke. Kjempebra. Og husk. Etter litt her blokka. Så får vi en blokk. Som er litt lettere. Gjør oss klar. 3, 2, 1. Kom igjen. Kjør vi tre tempo. Kom igjen nå. Helt ned. Helt opp. Kjør vi. Klarer du å komme oss litt lenger ned? Rumpa mot gulvet. Kom igjen. Pass deg på knærne. Jobber vi. Sett og lår. Snart er det burpees igjen. Det er vi klar for. 2, 1, kom igjen, få høre klappet. Armene opp over hodet. Bak, kom igjen. Skal ha like mange nå som vi har fått første minutter. Kom igjen, kjør tempo. Ikke stopp, kjør tempo. 30 sekunder klarer vi. Kom igjen. Helt ned, helt opp. Par sekunder til. 3, 2, 1, nydelig. 1 igjen. Det klarer vi. Holder vi oss i bevegelse. Ok? Kjempebra, folkens. 1 minutt til. Så er vi halvveis. Tenk på det. Positive tanker nå. Inn i tredje. 10 sekunder til vi starter. Tredje og siste runde. På blokk 3. Ok? Siste runde. 3, 2, 1, kom igjen. Helt ned. Helt opp. Pass deg på knær. Pass deg på rygg. Løft blikket. Kjører vi. Klarer vi å øke tempoet, så gjør vi det. Så mange repetisjoner som vi klarer. Kjør, kjør, kjør. Siste sekunder. 2, 1. Burpee time. Kom igjen. Sett inn i kord i antall. Kom igjen, kjør tempo. 20 sekunder igjen. Fortsett, fortsett, fortsett. Ikke stopp. Selv om vi er slitne. Lang pause etterpå. Kom igjen. Kjør, kjør, kjør. Helt ned, helt opp. Ikke stopp. Siste sekunder. 5 sekunder igjen. 2, 1. Nydelig. Godt jobba. Holder vi oss i bevegelse. Vi er halvveis. Og neste blokk. Det er litt lettere. Da skal vi få pulsen ned. Traver oss litt og drikk, folkens.
1 og 12 minutt. Ok, så det vi skal gjøre nå, vi skal jobbe med armen og mage. Triceps, baksiden av armen. Vi skal kjøre triceps dips. Da setter vi håndflaten mot oss. Løfter rumpa opp med hofta. Knekker vi i albuen her. Det er de første 30 sekundene. Siste 30 sekundene er mage. Og vi kjører en ny øvelse på hvert minutt. Og det første minuttet. Knæ til lyst. Opp her. Opp her. Frem og tilbake. På minutt nummer to. Ut og padle. Og på det tredje minuttet jobber vi fra side til side. Så pulsen kommer til å gå litt ned. Du skal kjenne i armene. Du skal kjenne i magen. Gjør oss klar. 5 sekunder. Armene opp. Tell hvor mange vi klarer. 3, 2, 1. Kom igjen. Knekker i albuen. Rumpa toucher matta. Toucher i gulvet. Nå er vi over halvveis. Husk det. Da begynner vi de positive tankene. Kjør vi. Første sekunden er greit. Få hofta opp. Hold hofta opp. Så blir bevegelsen så lang som mulig. Bare fortsett. Begynn å kjenne deg på baksiden av armene. Noen sekunder igjen. 3, 2, 1. Se her. Armene bak ryggen. Lær oss tilbake. Og jobbe opp og ned. Bare fortsett. Puster vi ut. Når knær går opp. Pust. Pust. Kom igjen. Litt til. Ikke stopp her nå. Hold i gang. Siste sekunder. Helt opp. Helt ned. 2, 1. Bra jobba. Sitt opp. Ta tak i knær. Lir i magen litt. To sånne runder til. Men på neste runde skal du ut og padle. 15 sekunder. Du får pulsen litt ned, men det er likevel tungt. Vi skal kjenne på baksiden av armene. Vi skal kjenne i magen. Armene bak, fingrene trekker på kroppa. 3, 2, 1. Kom igjen. Så det er like mange nå som på det første minuttet. Kjør vi. Helt ned. Helt opp. Rumpa toucher i gulvet. Nå begynner vi å kjenne det. Det liker vi. Ja, det er ikke at det liker. Kom igjen. Jevn tempo. I 30 sekunder. Klar det litt til. Så hold i gang. Ikke stopp. Ikke stopp. 3, 2, 1. Padle. Fra side til side. Eget tempo. Prøver å lære oss tilbake. Jo lenge tilbake vi lærer oss, jo tyngre blir det. Kjører vi her. Fra side til side. Bare fortsett. Lær oss godt tilbake. Kun noen sekunder igjen. 2, 1. Sitt opp. Ta tak i knær. Og videre bakken. Godt jobba. 1 minutt igjen. Nå var det dips, triceps, og så skal vi jobbe her. Fra side til side. Trenger ikke å løfte noe høyt, men prøv å løfte godt til siden. Ta vi på armene her sko. Ok, gjør oss klar. Håndflaten. Fingeren deg på rumpa. 2, 1, kjør. Kom igjen. Siste gangen vi gjør det her nå. Helt ned. Helt opp. Få hofta opp. Siste sekundet nå skal vi gjøre litt vondt. I armen. Knekke i albuen. Helt ned. Helt opp. Kom igjen. Noen sekunder til. Husk det pause etterpå. 3, 2, 1. Ligg ned. Armen ved siden av kroppen. Blikket opp i taket foran dere. Armen er skje. Skjer vi frem, men vi jobber fra side til side. Kom igjen. Har vi pause etterpå.
sekunder. Blikket opp i taket foran dere. Avslappa i nakken. Jobber med lysken og magemuskler. 2, 1. Nydelig jobba, folkens. Bra. 2. Blokka igjen. Kom oss opp. Hold oss i bevegelse. Selv om vi fikk pulsen ned, er det viktig at vi fyller på med litt trykket. Ok. Nå har vi fått pulsen ned. Da er det på tide å få den opp igjen. Så de neste 3 minutter. 30 sekunder. Sprint. Da vil jeg at vi skal ha høye knæløft. Jobbe opp her. Og så skal vi ha 30 sekunder. Push-ups. Og her er det på knær. Hvile at vi skal telle hvor mange armhevinger vi klarer på det første minuttet. Så skal vi ha like mange på minutt 2 og like mange på minutt 3. Vi skal ikke holde igjen. Vi skal gi gass på det første også. Litt ut av komfortzonen skal vi nå. Vi har 6 minutter igjen. Så er vi ferdig. Gjør oss klar. 20 sekunder til vi starter. Liten slurk vann. Er vi klar igjen? Få knærne opp. Kjør tempo. 3, 2, 1. Kom igjen. Opp med knær. Kjører vi. Rak ryggen. Armen går. Kom igjen. Tempo. Så vi jobber pulsen opp igjen. Etter å få det ned, nærmer vi oss sluttene. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Noen sekunder til. Klarer vi å øke tempoet, så gjør vi det. Fortsett. Litt til. 4, 3, 2, 1. Armhevinga. Bruk de ned. Bruker vi de 30 sekundene. Hvor mange klarer vi? Helt ned. Helt opp. Puster vi godt. Jobber vi her. Jevn tempo. Så jevn tempo som vi klarer. Hold i gang. Ikke stopp. Helt ned. Helt opp. Litt til. Siste sekunder. 3, 2, 1. Herlig. Opp og stå. Hold oss i bevegelse her nå. Ruller vi skuldrene litt. 2 minutter til. 5 minutter totalt. Det klarer vi. Vi gjør oss fra 10 sekunder, så vi har sprint. Vi vet hva vi skal gjøre. Ok, 3, 2, 1, kom igjen! Nå er det bare å kjøre. Opp med knær. Litt høyere, opp på tær. Kjør i tempo. Jobber din pulsen opp. Kjør, kjør, kjør. Litt høyere. Litt høyere tempo. Kom igjen! Puster vi godt. Kjenner hjertet står. Snart er det tid for armhevinga. Kom igjen, litt til. Ikke stopp. Siste. 2, 1. Push-ups. Helt ned. Helt opp. Like mange nå som på første minuttet. Kom igjen. Helt ned. Helt opp. Jobber vi med bryst, skulder og triceps. Kom igjen, fortsett. Noen sekunder til. Klarer et par repetisjoner til. 3, 2, 1. Nydelig. 1 minutt igjen. Begynner å skinne det nå. Vi må litt ut av denne komfortzonen. Litt ubehagelig skal det være. Selv om det bare blir kroppsvekt, så er det tungt nok. God. Ok. Du gjør oss klar. Tredje og siste minuten med den her. Starter vi om. 2, 1. Kom igjen. Kjører vi. Tempo, tempo, tempo. Kjør flere minutter. Kom igjen. Rakk i ryggen. Armene går. Ut på tur.
fullstendig. Siste sekundene øker vi tempoet. Kom igjen, kjør tempo. Helt ned, helt opp. 3, 2, 1. Push-ups. 30 sekunder. Kom igjen. Har vi bare en blokk etterpå. Bare fortsett. Helt ned. Helt opp. Kjør tempo. Ta det litt til. Ta det 10 sekunder til. Bare fortsett her nå. Litt til. 3, 2, 1. Nydelig. Opp og stå. Nå er det litt rundt. Kjempebra jobba. 3 minutter igjen. Så er vi ferdig. Med bodyweight interval. Og det vi skal gjøre de 3 siste rundene, det er de 3 første blokkene på nytt igjen. Men kun 1 minutt av hver. Så hva var det første blokka? Jo, det var knæbøy, ellers venstrehopp og planke. Så da kjører vi vanlig planke. Blokk nummer 2. Jo, det var utfall. Og så var det armhevingsstilling, knæ til albue. Så det blir minutt nummer 2. Og så avslutter vi sideutfall fra side til side. Pluss burpees. Så er vi ferdig. Lettere motivert av noen, og det er kun 1 minutt av hver. Så når det bare gir gass 3 minutter, så er vi ferdig. Gjør oss klar. Ok, siste 15 sekunder. Fyller på litt trykke. Ok, siste nå. Knæbøy eller venstre. Jævnt tempo. 3, 2, 1. Kom igjen, siste blokk. Vi er litt tung i bena nå, etter sprintene. Helt ned. Helt opp. Legg inn. Et sprintstopp. Hvis du føler for det, kom igjen. Helt ned. Helt opp. Så skal vi fullføre den tiden her på best mulig måte. Kom igjen. Pass på knær. Knær er rett over foten. Kom igjen, jobbe. Snart er det planke. 3, 2, 1. Vanlig planke. Bruker vi sekunder. Puste. Trekker vi navlen inn mot ryggen. Pass på at rumpa ikke kommer for høyt. Heller ikke for lavt. Og så gjør vi å puste. 10 sekunder igjen. Bra, da er det 2 minutter igjen. Da er det utfall, andre vei fot. Jobbe her, andre vei, med eller uten hopp. Så gå til lenger topp. Nå skal vi ned. Armhæving stiller. Knær mot albuen. Eller en og en fot. Ut til siden. 3, 2, 1. Kom igjen, ned. Ned. Har vi litt igjen. Legg inn. Et hopp. Rett ned. Rett opp. Jobber vi med sete. Jobber med låret. Kom igjen, nå er vi ferdig. Start. Kjør på. Rett ned. Rett opp. Fortsett. Siste sekundene. Passe på knærne. Knærne er rett over foten. Skal vi ned i plankestilling om 3, 2, 1. Hurtig. Kom igjen. Jobber vi. Hvis det er tomt, kjør her. Og vil vi ha en utfordring, jobber vi her. Kom igjen. Velg den teknikken dere vil. Men ikke stopp. Det er fortsatt noen sekunder igjen. Hold i gang. 4, 3, 2, 1. Nydelig. 1 minutt igjen. Opp og stå. 60 sekunder, så er vi ferdig. Det skal vi ta. Og siste minuttet. Avslutter vi tøft. Sideutfall. Og burpees. Armene over hodet og et klapp, det vil jeg ha.
vet hva vi skal gjøre. 60 sekunder, så er vi ferdig. Gjør klar. 3, 2, 1. Kom igjen. Ned. Fra side til side. Kom igjen. Kjør i tempo. Helt ned. Helt opp. Fra side til side. Kinn at det strekker på innsida på lårene. Går så langt ned som vi klarer. Øke tempo hvis vi klarer. Kom igjen. Snart er det burpee time. For siste gang. Bare kjør på. Husk at jeg har et klapp på hver eneste burpee. Vi starter om 3, 2, 1. 30 sekunder. Kom igjen. Helt ned. Helt opp. Kjør på. Ikke stopp, ikke stopp. Helt ned. Helt opp. Armen over hodet. Klapp. Vi er ferdige etterpå. Det er 15 sekunder igjen. Fullfører vi. Ikke stopp. Selv om vi er slitne, så klarer vi litt til. Hold ut, hold ut. Siste burpee. 2, 1. Nydelig. Kjempebra jobba, folkens. Holder vi oss litt i bevegelse, går vi litt rundt. Nydelig, nydelig, nydelig. Ok. Ok, fyr på litt trykke. Nå er jeg klar for det. Jeg ble nok liten av. Mens vi holder oss litt i bevegelse, skuldrene jobber vi med på stort sett alle bakkene. Starter med å trekke venstre arm ut til siden, inn mot kroppen. Tøller inn her. Så som dere ser, det er mulig å få til en god treningsøkt. Kun ved hjelp av sin egen kroppsvekt. Trenger man bare en kvadratmeter eller to. Ta de venstre armene oppover hodet. Ta tak i albuen. Presser ned til de baksiden på armene. Pass på etterpå nå. Fyll på litt drikke, fyll på litt mat. Start med restitusjon. Andre armene, ut til siden. Inn mot kroppen, trykker skuldra. Håper det går bra med alle sammen. Jeg savner dere hva som det er for. Jonny heter jeg, har ikke sagt det. Jobber til vanlig på solsiden. Så håper det går bra med alle de medlemmene der. Om dere har det fint, om dere har dere aktiv. Følg med på hjemmetreningen her på 30.no. Det er triceps. Så kan vi avslutte med forskjell år. Nå er det noe til å støtte seg til en stol, et bord, en vegg. Prøv å samle knæren, skyt hofta fram. Tidlig forskjell år. Ikke fot. Bra. Løs skuldra en gang. Knys armene. Kjenn ned, pust inn. Strekk oss opp mot taket. Pust inn. Slipp deg ned. Og så synes jeg dere fortjener en kjempeapplaus, folkens. Bra jobba. Takk for dere har vært med på trening. Takk for meg.